Hallo og hjertelig velkommen til dagens forelesning. I dag så skal vi behandle tema hva som skjedde i Norge i tidsrommet mellom 1600 og 1850-1880 kanskje. Så vi skal på en måte repetere litt grann, av det stoffet vi var gjennom i forhold til renaissance og barokk og klassisismen. Jeg har tenkt at vi kunne begynne dagens forelesning her på Hafslund Hovedgård i Sarpsborg. Hafslund Hovedgård er en av de veldig få barokke herregårdsanleggene vi har i Norge igjen. Og jeg har lyst til å begynne her i denne flotte musikkpaviljongen. Den musikkpaviljongen er barokkinspirert, er ikke fra barokk. Det er Arnstein Arneberg som bygde den her i 1937 etter et gammelt barokkforbilde. Så jeg tenker vi kunne gå bort til Hafslund Hovedgård, og så kan jeg fortelle litt om barokken i Norge og barokken på Hafslund. Jeg befinner meg altså da i en av de to hovedaksene på Hafslund Hovedgård. Dette her er den egentlig viktige aksen. Fordi her kommer veien. Den veien her, den kommer fra Fredrikshall her på den ene siden, og stryke gjennom det gårdsanlegget, og så går veien videre mot Kristiania. Den skal gå ned til Sandesund, hvor det var et ferjested, hvor folk kom seg over Glommaelven for å komme seg videre til Kristiania. På dette strategisk viktige sted så ligger det den høyden her, og på den høyden veien stryker ned til ferjestedet, så var det allerede et herregårdsanlegg, et slottsanlegg, allerede på 1400-tallet. Når Norge ble dansk, så dannet seg en velstående overklasse av danske adler som kom til Norge og som bygde et par herregårder. Vi skal komme litt senere, kommer vi til å snakke om Austrått, og vi kommer til å snakke om på Vestlandet, men her på Hafslund så blir det bygd dette flotte slotts herregårdsanlegg i krysset mellom denne flotte veien her, og da blir det lagt inn i rett vinkel, blir det lagt inn en annen akse. Og så her står jeg i krysset på denne mellom disse to aksene, og her går som sagt den hovedveien, den går videre mot Fredrikshall. Vi kan fortsatt se i byplanen til Sarpsborg at denne gata her, den går over flere kilometer i rett linje videre sørover, mens denne gaten her, den går som sagt ned mot ferjestedet på Sandesund. Her ser vi denne flotte aksen til herregården som er lagt inn i rett vinkel til denne gaten her. Og vi ser på den ene siden, det er den hagesiden. Her ligger en flott barokk slottspark med en kraftig akse i midten, med disse flotte lindalleene på begge siden av denne aksen her. Og på motsatt side så ser vi at her ser vi herregården. Hafslund herregård. Og vi ser noen av de viktigste kjennetegnene til barokk igjen i denne herregården. Det aller viktigste kjennetegnet i barokket er symmetri. Og vi ser det helt tydelig at vi har et symmetrisk anlegg hvor en fløy er akkurat identisk med den andre fløyen her. Vi har et kraftig midtparti med en representativ inngang. Vi har flotte ornamenter, et gjerde som skiller av denne lille forplassen, den seremonielle forplassen, fra gaterommet som går foran slottet. Og så har vi også et veldig typisk kjennetegn for barokk, er takformen. Vi ser mansardtaket, som er veldig typisk, og hvor kan vi kjenne igjen barokke anlegg på takformen. Mansardtaket er veldig, veldig typisk for barokken. Så nå har vi klart å komme oss inn i den lille gårdsplassen her, som går opp til hovedinngangen. Og som dere ser, man skal ikke gå rett opp mot hovedgangen. Det blir en seremoniell vei, hvor man skal komme seg opp trappen til hovedinngangen. Slik at husets herre, han kan stå der oppe, mens jeg fortsatt står en meter under han. Og så nå går jeg opp for å hilse på han
mens han sto her oppe og ventet på meg. Som dere ser, barokk hadde en utrolig sans for symboler, for teatralske gester og seremonier. Og denne inngangen her med disse to flotte svungne trappene, det er en sånn fin symbol for denne barokke tiden. Så nå skal vi ta kamera og så ser vi litt grann utover her. Så skal vi se litt grann hva vi kan oppdage her. Og hvis vi ser bare den veien her, så ser vi altså den lille slottsplassen her foran, den gata som går på utsiden her, og så ser vi disse fine paviljongene. Og her, disse paviljongene, de var jo opprinnelig tenkt til folk som jobbet her. Tjenere og personale bodde der. De er bygd i denne tidens enkleste byggemateriale, billigste byggemateriale. Tegl var jo i sin tid det enkleste byggemateriale man kunne bruke. Solid, men enkelt. Men det var tydeligvis ikke nok. De vil gjerne at disse bygningene skal tre litt mer frem, skulle være litt mer representativ, og derfor utstyrte man disse bygningene her med disse lisenene. Disse her lisenene som ser ut som han har murt store steiner i hjørnet, satt opp i forbann, som styrker på en måte hjørnene til disse paviljongene, som får dem til å se litt mer representativ ut og litt mer staselig. Og igjen, det er et uttrykk for den der teatralske, den der, det var veldig viktig hvordan ting ser ut i barokken, og at ting gjerne skulle se litt mer betydningsfull ut, mer representativ enn det egentlig var. Så hvis vi bare tar en liten titt til på disse to paviljongbygningene, så må vi jo fastslå at dette her var jo ikke et slott. Altså, dette var også en landbruksbedrift. Her, var det, her hadde man hester og dyr. Man jobbet. Det var et sted for å jobbe. Men disse to paviljongene er plassert så smart at alt som er av staller og fjøs, og alt blir liggende bak disse to paviljongene, slik at det egentlig forholdsvis norske, enkle, litt sånn modest anlegg, at det allikevel fremstår som veldig representativ, fordi at disse to paviljongbygninger med sine lisener, de la denne plassrommet foran slottet fremstå veldig representativ, til tross for at stallene og kyene er bare et steinkast unna. Ja. Vi har tidligere snakket om disse fantastiske kirkeanleggene som vi har sett i Sør-Tyskland og i Østerrike, i barokke kirkeanlegg. Hvor vi har snakket om barokk hadde en egen talent til å jobbe med skulpturalisering. Hvordan ting skulle få et volym og alt skulle se ut som en gjennomskulpturert volym. Her ser vi et sånn typisk eksempel hvordan den døren her, hvordan den jobber med den er ikke bare flat og rett, men den er gjennomarbeidet som en skulptur og blir veldig tykk her, tynnere der, den kommer seg ut sånn, går inn, så man jobber med hele flaten som en skulptur for å få den til å se ut som et levende vesen, som et ornament. Man går inn i et ornament. Så dette her er også veldig typisk for en barokk, for barokk arkitektur. Før vi kommer til selve forelesningen, kan vi ta en liten titt inn i parkanlegget til Hafslund her i går. Fordi etter vi har sett litt grann på slottet, så kan vi se litt grann på et sånn typisk barokk hageanlegg. Det som er litt ubehagelig å si er jo at dette hageanlegget her på Hafslund er ikke lenger barokk. Den forfalt veldig på 1800-tallet og er i dag, fremstår i dag egentlig som en landskapspark med noen kraftige alléer i. Hele det vi kjenner fra barokke hage, disse ornamentbeddene,
Alt dette her har blitt fjernet på 1800-tallet, fordi eierne til denne gården har ikke vært veldig flink av drift i dette her effektivt. Så gården har gått konkurs flere ganger gjennom historien og har byttet eierne veldig ofte. Men det som er det som skjedde her på 1756, så brant denne gården ned, og i 1762, altså midt i beste barokktiden, så blir altså det bygget sånn som det fremstår i dag bygd opp igjen. Hvis vi husker fra forelesningen fra 1760-tallet, så er det egentlig en tid hvor klassisismen allerede har fått fotfest i England, og klassisismen er på vei til å komme tilbake til Europa. Vi husker Mansdorff, som reiste sammen med fyrsten sin av Anhalt-Dessau i England og tok med seg klassisismen tilbake til Europa for å bygge med søyler og klassisistiske motiver. Vi ser også noen klassisistiske motiver i det bygget her. Vi har i dag, takformen har også endret seg over tid, og vi kan i dag sier at dette anlegget har forandret seg flere ganger også etter den tiden, senest på 1930-tallet, når en av Norges mest betydningsfulle arkitekter, Arnstein Arneberg, rehabiliterte og bygde om dette gårdsanlegget. Ok. Nå kan vi, før vi kommer til selve forelesningen, så kan vi avslutningsvis ta en liten titt ut i den parken her. For denne parken her, den viser oss i hvert fall noen ideer om hvordan både renaissance og barokkhage fungerte. På nordsiden av anlegget, her har vi fått besøk av påskeharen på en på påskesøndagen i dag. Det var litt morsomt. Ja, som dere ser, det er også i dag liv her i parken. Det finnes altså da harer som lever her. Denne barokkhagen her på sørsiden av slottsanlegget, den blir anlagt sammen med nybyggede slottet etter 1762. Og på slutten av 1700 var denne parken her den mest storslåtte og vakreste barokkhage som man hadde i Norge på den tiden her. I dag så ser vi bare resten av den. Vi ser denne flotte lindalléen her, som vi kan fortsatt se, men vi ser på en måte at trærne er alt for høye. Som dere ser, trærne har vært mye lavere før. De har blitt kappet omtrent på 5 meter høyde. Derfor har vi også disse rare vulstene og disse skuddene som kommer i en viss høyde over trærne her. Så dette her var et mye mer stilisert og mye mer stramt anlegg som det fremstår i dag. Men vi kan fortsatt se i dag at det ligger et lite vann her borte, og den aksen den fortsetter så bak dette vannet videre. Ut i landskapet, gå flere hundre meter ut i landskapet. Og det var på en måte hele ideen bak disse hagen her, at man skulle inkludere landskapet rundt inn i selve parkanlegg og skape på en måte vistas og vir, hvordan man kunne iscenesette et landskap på en vakker måte. Helt i motsetning til landskapshagene, hvor man aldri hadde bygd denne aksen her rett, men hvor man hadde prøvd å liksom legge det naturlig inn og kunne bevege seg gjennom et landskap, og så kom man rundt et tre, og så plutselig åpner seg en ny synsvinkel, og så ser man noe nytt. Den barokkhagen er mye mer formell og har disse lange aksene som man valgte bort senere når man bygde landskapshage. Så dette er bare som en liten start for dagens forelesning. Nå skal vi høre om arkitekturen i Norge mellom 1600 og 1850, hvor vi skal i veldig stor grad repetere en del stoff som vi har gått gjennom i Europa, men nå skal vi se hvordan dette her blir
blir i Norge. Vi skal høre om Rosendal, vi skal høre om Austrått slott i Trøndelag, og ikke minst så skal vi snakke om Christian Grosch som den store klassisistiske arkitekten som har preget Oslo, og Karl Johan ved Universitetsplassen som har preget Oslo i veldig stor grad til dagen i dag. Litt tilbake i tid. Her er vi igjen tilbake i renaissancen. Dette her er Ancien France i Frankrike. Et av de mer typiske renaissanceslottene. Veldig typisk, altså vi har en firkantet planløsning med en indre gård som er veldig streng, mens vi har disse fire sidene som henvender seg til hver sin hage på utsiden, og som har forskjellig funksjon. Og spørsmålet er jo hvordan denne måten som renaissancen i veldig store perioder var, hvordan slår den ut i Norge? Hvordan reagerte den norske adelen, som selvfølgelig ville være akkurat like, ville ha akkurat like fine og storslåtte hus som adelen i Europa, og vil også gjerne representere like mye velstand og økonomisk fremdrift med sine hus. Så her ser vi et av de første eksemplene i Norge. Dette her er Austrått slott utenfor Trondheim på Fosen-siden av Trondheimsfjorden. Og Austrått er jo da et anlegg som ikke er så enkelt å kjenne igjen som et barokkanlegg, som man kanskje kan se herfra. Det er jo, når man ser det utenfra, så virker det veldig sånn festningsaktig og har en veldig sånn stram struktur, ligger nesten som en sånn liten sånn fort, ligger det i landskapet. Men når vi ser det ovenifra, så avslører seg den der renaissance-strukturen ganske fort, fordi vi ser igjen en firkant, en ren firkant, og bygninger som dannes av tre bygninger, pluss at vi har en indre gård, og på de sidene hvor ikke bygningene rammer inn gården på en slik måte som vi har sett på det franske slottet, så bruker man da en mur for å skape rett og slett det spenningsforholdet mellom det lille rommet, det lille beskyttede rommet inne, og det store vide landskapet på utsiden av slottet. Så her ser vi altså de to murene som viser tydelig skille mellom inne og ute. Ja, disse to veggene, de som anla dette her, denne gården her, de bestemmer på en måte hvordan man skal oppleve det som er på utsiden. Du kan se gjennom her, så kan du gjennom noen åpninger så kan vi bestemme nøyaktig hva du får lov å se, og hva du og hvor du skal føle at du er på innsiden. Så Austrått slott er jo da bygd midt på 1600-tallet, 1654-56, og ligger fortsatt i det vakre landskapet ut på Fosen. Hvis vi ser på dette bildet her, som er tatt i 1774, og sammenlignet med hvordan det ser ut i dag, så ser vi at anlegget har stått ganske uforandret gjennom flere hundre år. På den tiden så blir jo de store bygningene for kunder som hadde penger, de blir da bygd i stein. Og Norge er jo ikke akkurat et land hvor steinbyggeri har en lang tradisjon. Så hvis man skulle bygge store og massive steinbygninger, så hentet man håndverkere fra utlandet. Her kan vi se Rosenkrantz-tårnet i Bergen, som blir bygd i 1567, også et renaissanceanlegg. Og for å bygge det så hentet man inn skotske håndverkere. Det som er interessant når man leser at det var skotske håndverkere som
bygde dette her, så min første instinkt jo da å gå på nettet og se, kan vi finne noen anlegg i Skottland som ligner på dette her? Og jeg har jo funnet et fint bilde fra Edinburgh Castle, hvor vi har også et tårn som med litt fantasi kan man også si at dette er lignende Rosenkrantz-tårnet i Bergen. Vi har ikke veldig mange renaissanceanlegg i Norge, spesielt i forhold til herregårde og slott. Vi har snakket om Austrått. Vi nevner et anlegg til. Det er Elingård-anlegget, bygd litt utenfor Fredrikstad. Men når vi ser på dette her, så kan man si at jo, dette her er nok et renaissanceanlegg. Når vi vet at det er bygd i 1749, så er dette egentlig ikke renaissance lenger. Dette her er allerede et barokkanlegg. Og igjen, som vi har sagt så mange ganger, det med renaissance og barokk, det er et vanskelig skille. Vi ser på en måte, det anlegget er jo, har en del barokk preg, sånn som det er anlagt i landskapet. Samtidig som vi ser at detaljering rundt dette bygget her er fortsatt i beste renaissance. Vi ser disse små rutete vinduene, vi ser ganske så enkle detaljer rundt vinduene, enkel geometrisk oppdeling av fasaden. Så dette her er nok et sånt anlegg som hører midt mellom renaissancen og barokken. Det som er kanskje mest interessant med den norske renaissancen er jo de byanleggene fra renaissancetida. Jeg har tatt med et bilde her fra Fredrikstad. Dette her er festningen Fredrikstad som blir anlagt i renaissancetiden og som fortsatt fremstår ganske så uforandret. Så hvis dere drar og kommer til Fredrikstad, så ser dere at den festningsbyen er fortsatt i godt bevart. Veldig mange av de tre bygningene står fortsatt igjen, og også kirken står igjen. Så renaissanceånden kan fortsatt pustes inn i gamle byen i Fredrikstad. Samtidig med gamle byen i Fredrikstad, her ser vi inngangen i byen over en bro som kan dras opp. Her ser vi arsenalen, hvor våpen blir oppbevart, og ikke minst også kirken, hvor vi også ser en veldig sånn streng. Vi kommer til, hvis dere kan bare beholde det bildet her i hodet, fordi når vi kommer til Nykirken i Bergen, så skal vi snakke litt om dette her, fordi igjen, overgangene er veldig utydelige på den tiden her. Så fordi hvis man er litt streng og så ser på vindusformatene her, og utforming av kirketårnet og samlingen etterpå med de bildene som jeg kommer til å vise fra Nykirken i Bergen, så er det veldig, veldig vanskelig å se forskjell mellom denne renaissancekirken her og den barokkirken som er bygd i Bergen. Jeg vil bare nevne denne mannen her, Johan Caspar Cicignon. Cicignon er jo da en av disse her festningsbyggmesterne, som blir hyrt inn av danskene for å befeste noen norske steder. Og hans anlegg kan man finne både i Østersjøen, Kristiansø i Østersjøen er anlagt av Cicignon, men i Norge så er han vel best kjent for anleggene i Fredrikstad, Kristiansand og ikke minst i Trondheim. Han anla jo da Trondheim etter bybrannen på nytt, og her ser vi en av de gamle planene for Trondheim, og planen fremstod fortsatt på den måten her i dag, som den gjorde da for litt over 300 år siden. Her ser vi også en plan av Kristiansand, og kvadraturen i Kristiansand, også veldig typisk for dette rektangulære gatemønstret, er veldig typisk i renaissancetiden. Vi beveger oss videre og kommer til baroni Rosendal, som jeg igjen er litt sånn, jeg er litt
Jeg vet ikke helt om jeg skal presentere dere dette anlegget her som et renaissanceanlegg eller som et barokkanlegg. Ut fra formen, hvis jeg kan bla litt til planløsningen her, så ser vi nok at det er veldig mange likheter med Østerått. Vi har den indre gården som lukker anlegget mot det omgivende landskapet. Vi har en mur med denne flotte porten som dere ser her, som doserer veldig nøye hva man kan se fra innsiden, og hvordan man opplever på en måte. Når man blir sluppet inn, så er man i det lille rommet, mens anlegget lukker seg veldig sånn sterk mot utsiden. Sånn som det her, det fremstår liksom veldig lukket, nærmest som om det var bare ett bygg. Så jeg tror at også her er det litt vanskelig å finne overgangene mellom renaissance og barokk i Norge. Et av de få virkelig barokkanleggene store har vi på Hafslund i Sarpsborg. Og hvis vi ser på dette her, vi ser en aksial inndeling av fasaden, og en aksial inndeling av bygget. Vi har et midtbygg med en sånn klassisistisk portikus, og så to fløyer til høyre og venstre. Og så ser vi noe som er veldig, veldig typisk for barokken, og det har vi også vært inn på før, dette her mansardtaket. Veldig typisk i barokktida bygde man disse mansardtakene, det vil si at den første delen av taket hadde et ganske så bratt takvinkel, og når vi kommer høyere opp, så er det et lavere takvinkel, og vi har denne veldig typiske inndeling av taket, som gir mulighet til å ha for eksempel at personal kan bo i den, oppi taket uten å måtte krype under takbjelkene og at det blir veldig lavt der. Så dette her er veldig typisk. Hvis vi ser også på hele anlegget på Hafslund, så ser vi også at det er veldig mye typisk barokkaktig her. Vi har disse to flotte paviljongene som står rett på motsatt av hovedgården. Vi ser denne sterke midtaksen, en allé som leder ut i landskapet inn i en landskapspark som er anlagt senere. Og når vi ser på planløsningen her, så ser vi veldig tydelig at dette her er et aksialsymmetrisk anlegg med den riddersalen i hovedbygget. Så det er veldig stram lagt opp. Hvis vi ser på hageanlegget i sin helhet, så ser vi også veldig tydelig, så det på den måten her hageanlegget blir fremstå i sin tid. Vi ser denne kraftige alléen her på motsatt siden av slottet. Vi ser noen økonomibygninger som leder ut i parken. Og så ser vi hvordan hageanlegget løser seg på en måte opp når vi kommer mer til høyre her på bildet. Vi har også en del barokk i Oslo, den såkalte Oslo-barokken. Men mest av alt er jo mest kjent for barokken er kanskje den såkalte Bergens-rokokoen, eller barokken i Bergen. Og her er vi nødt til å snakke om Johan Reichborn, som da er en elev av Cicignon. Han får jobben sin av Cicignon, for han skal bygge opp Bergen igjen etter bybrannen. Denne bybrannen herjet Bergen i 1756, og Cicignon bestilte da Johan Reichborn, som er født i Hamburg, til å være ansvarlig for gjenoppbygging i Bergen. Og en av hans viktigste verk er jo da Nykirken i Bergen. Og vi ser bildet av Nykirken her. Den er bygd i 1761. Det vil si kort tid etter at han kom til Bergen. Og vi ser veldig tydelig at her gjentar seg veldig mange motiver fra kirken i Fredrikstad. Disse her rundbuete vinduene, en høy pussfasade og en ganske så sterk og kraftig firkantet tårn med en sånn barokk hette. Eneste grunnen til at vi sier kanskje at den kirken i Bergen er enda mer barokk enn den i Fredrikstad, er jo da takformen. Fordi her ser vi igjen denne mansardtaket som er veldig typisk for barokken. Ikke bare i Norge, men generelt. Så flere av disse her verkene til Reichborn, det er Tollboden i Bergen. Dette her ser mye ut som et barnehjem.
barnetukt og manufakturhuset. Det hørtes jo ikke helt bra ut. Men han hadde flere prosjekter, altså blant annet latinskolen i Bergen, og den samme kastet, det er dette bygget her. Og det står fortsatt i Bergen, som dere ser på det bildet her. Det er jo da en stiftelse for enke som kan bo her. Barokken i Norge har også flere, har selvfølgelig også flere, spesielt i de store stedene finner vi også barokkbygninger. Her ser vi Stiftsgården i Trondheim, bygget i 1774. Og vi ser allerede at den barokken i Norge, den har en litt sånn, litt annen fortoning enn det vi har kanskje sett fra disse sørtyske og østerrikiske barokkkirkene, som er veldig skulpturell, veldig på bevegelse, trinnet på bevegelse, mens dette her er jo egentlig et veldig strengt og kontrollert anlegg med en helt klart og tydelig vertikal struktur, og vinduene som passer akkurat inn i disse fakkene som ligger mellom risalittene her. Den norske barokken er nok, som vi har vært også tidligere, som vi også tidligere har snakket om, er nok en litt mer protestantisk form for barokk, en litt mer kontrollert og sparsommelig, nøysom barokk enn det vi kan finne i de søreuropeiske barokkanleggene. Det kommer en liten anelse av barokk når vi ser på innsiden av Stiftsgården. Dette er dronningensalen i Stiftsgården i Trondheim. Og vi ser liksom den fine stukken og møblemanget som gir et lite inntrykk av denne barokktiden. Jeg vil gjerne vise det bildet her, fordi her ser vi også igjen ting flyter litt inn i hverandre. Og det ser vi veldig tydelig i det anlegget her. Dette her er Jarlsberg gård. I 1747, det neste øverste bildet, så fremstod jo anlegget veldig tydelig barokkpreget, mens når vi ser på det nederste bildet fra 1813, så vil man egentlig heller tenke at dette her var et klassisistisk anlegg med veldig hierarkiske og stramme fasaden, nærmest lignende slottet i Oslo. Så, og når vi ser på det bildet av hvordan Jarlsberg går ligger i landskapet, så ser vi veldig mange av de samme tingene som vi har sett i Sarpsborg på Hafslund. Alléer som leder frem altså midt i midtaksen opp til slottet. Vi har en forplass som er knyttet til en gate som den ene går her til Vestlandet, og kirkegården rett over slottet, og på andre siden så går det videre østover. Så disse anleggene er liksom plassert, ikke tilfeldig i landskapet, men de er på en måte knyttet opp mot de andre tingene i landskapet gjennom lange alléer og et hageanlegg, som på det bildet i hvert fall her fremstår til å være en landskapshage. Jeg har tatt med et bilde her som også viser veldig tydelig at jo, det er mange likhetstrekk med Sarpsborg, med det anlegget i Sarpsborg. Også vi har også her to vinger og et hovedbygg, men vi ser også veldig tydelig at inngangspartiet har helt klart en klassisistisk figur med disse seks søylene, og dette her tympanon som ligger opp på toppen av disse seks søylene. Så her er vi allerede på god vei inn i klassisismen, og når vi snakker om klassisismen i Norge, så er vi nødt til å snakke om arkitekten Christian Heinrich Grosch, født i 1801 i København, altså han var dansk. Veldig mange av de byggmesterne fra den tiden her var fra utlandet, kom enten fra Tyskland eller fra Danmark til Norge, eller hadde i hvert fall utdanningen sin derfra. Så her er vi Christian Heinrich Grosch, som kommer til Norge, og blir i 1824 blir han assistent hos arkitekt Lindstorff, som er slottsarkitekten i Oslo. Vi kommer til Lindstorff om et øyeblikk. Her er et av de første prosjektene til Christian Heinrich Grosch, og det er Søylegården i Halden. Og Halden er preget i veldig stor grad av Grosch, som har etterlatt seg veldig mange flotte
bygning i Halden ved siden av de bygninger som bygde i Oslo, Oslo Børs og universitetsanlegget som vi skal snakke om et øyeblikk. Så Grosch er en av de virkelige arkitektskikkelsen som man som jeg ville gledet meg over hvis dere kunne huske de fra denne forelisningen her. Her ser vi også Søvegården i Halden som den fremstår i dag, og vi ser helt tydelig at her har vi en fasade som har en horisontal deling og har denne inngangspartiet et stort hull, to søyler som er stilt inn i det hullet, som bærer da en balkong som er spent inn mellom disse to søylene, som skaper på en måte et sånt, et ikke privat, men ikke offentlig rom lenger, et, sånt, et slags forhold som leder den besøkende inn i huset. Så man er ikke helt ute på gata lenger, man er ikke i huset enda, man står under denne balkongen allerede bak søylene. Og når vi kommer til Oslo og Domus Media, så vil vi se denne løsningen en gang til. Her, dette her er jo da Grosches største oppdrag, og det er kanskje det oppdraget som han blir ved siden av Immanuelskirken i Halden og Oslo Børs, som han vil bli husket i historien for. Det er universitetsanlegget i Oslo, som han var ansvarlig for mellom 1841 og 1851. Så nå er vi altså midt i klassisismens tid, opplysning og klassisismens tid. Vi ser Karl Johan rett i fronten av bildet her, Nationaltheatret og Karl Johan, og disse tre universitetsbygningene som leder da opp fra den nyanlagte Kristiania opp mot slottet som var underbygging på den tiden av hans sjef Linstow. Vi ser det på det bildet her, sammenhengen mellom dette universitetsplassen og slottet. Også Linstow var ikke norsk, han kom fra Danmark. Han kom allerede i 1815 til Norge og fikk etter hvert ansvar for bygging av slottet. Vi kommer til det om et øyeblikk. Hvis vi får lov å bli her et øyeblikk til universitetsanlegget, så er dette her kanskje en av de best bevarte klassisistiske anleggene fra midten av 1800-tallet i hele Europa. Og disse tre bygningene her, de danner en plass, den universitetsplassen, og de snakker flott med hverandre. Vi ser jo at inngangspartiet til høyre og venstre, de er også aksialsymmetriske, de bygningene til høyre og venstre er aksialsymmetriske, de også. De har hver sin inngang som er staselig, men disse inngangene er noe mindre kraftig enn inngangen på Domus Media som er i midten, som spiller helt klar første violin her på den plassen. Med disse flotte fire søylene og denne frøhallen. Og her finner vi da det motivet som vi har sett fra Halden igjen. Når vi ser på planløsningen her av Domus Media, så ser vi at vi går gjennom disse fire søylene inn i en frøhall som er, den er under tak, men den er fortsatt ute. Så det vil si at det ligger ikke noe dør for å komme inn i denne forhallen, så man kan søke ly fra regnet samtidig som det er fortsatt kaldt og luftig inn i deg. Og det gjør på en måte at dette her er egentlig to bygninger som er bygd sammen gjennom dette her, gjennom denne forhallen i midten, og de trappene som leder opp i andre etasjen, og vi ser på en måte på det bildet her at det ligger en bro, en svalgang mellom de to bygningene som blir holdt av disse åtte søylene i midten, disse åtte mindre søylene i midten. De holder på en måte den broa som forbinder de bygningene til høyre og til venstre med hverandre, og så ligger det på en måte de trappene bak som leder opp til denne broen. Og dette motivet her, for de som har reist litt, dette motivet her, her ser man også hvordan det ser ut når man er i denne forhallen og ser ut mot universitetsplassen. Så det er altså ingen glassvegg her, dette her er helt åpen. Vi ser det også fra plassen, man kommer opp den trappen her, og der ser dere den broen som jeg akkurat snakket om. Den svever da i forhallen og forbinder de to bygningene til høyre og venstre. Og dette motivet her er veldig, for de som
kjenne das alte museum i Berlin, som tegnet av Schinkel, så vil de kjenne igjen dette motivet her. For dette her universitetsanlegget da tegnet av Heinrich Grosch, men han reiste til Berlin med alle tegningene sine og lot Schinkel kjøre en kvalitetssikring på prosjektet hans, og vi vet ikke nøyaktig hvilke elementer Schinkel har ført inn, men vi ser helt tydelig likhetstrekk mellom for eksempel inngangspartiet mellom Altes museum. Det bildet her litt uheldig, fordi i mellomtiden har man i Berlin bestemt seg for å sette en glassvegg inn i denne forhallen, så i Berlin har man nå i etterkant gjort om dette utrommet til et innerrom, men i utgangspunkt så er det akkurat den samme oppbyggingen mellom inngangen til Universitetet i Oslo, som vi kan se her, og inngangen til Altes museum i Berlin, rett vis-à-vis den nye gamle slottet i Berlin, så vil dere finne akkurat samme detaljering og akkurat samme planløsning som på Universitetsbygget i Oslo. Og det viser også hvor internasjonalt arkitektmiljøene var på den tiden, så de reiste til hverandre, de visste nøyaktig hva de andre gjorde, og bistod hverandre når det var nødvendig. Så her ser vi også en gang til et bilde fra universitetsplassen, og vi ser veldig tydelig at her disse to inngangene, og vi ser helt klart hierarkien mellom disse to inngangspartiene. Det inngangspartiet til høyre er veldig tydelig mer markant og sterkere, høyere i hierarkiet, det ser vi på dimensjonene, enn det som til venstre i en av de sidebygningene. Og på den måten så skaper man på en måte på denne plassen her hierarki. Man ser nøyaktig hvilket det viktigste bygget, hvilket de sekundære bygningene. Man lager på en måte en symmetriakse som går fra hovedinngang ut mot Karl Johan. Og vi ser veldig tydelig at hva som viktig å huske i klassisismen, fordi hvis vi ser litt nøye på vinduene her, jeg kan ta et bilde tilbake, dette var kanskje ikke så heldig det bildet, vi blir ved dette bildet her. Hvis vi ser på det bildet her bak, vi ser på en måte at hvert vindu er delt inn i vindusruter, det er alltid sånn at fire eller seks vindusruter lager en sånn vindusfløy som man kan åpne. Det er på en måte en høyere hierarki, disse små glassrutene, de danner sammen en sånn åpning. Det hører fire åpninger inn i et sånt stort vindu som danner det hullet som vinduet sitter i. Og hvis vi ser for eksempel i fasaden til venstre, da er det seks vinduer, tre ned og tre oppe. Vindusåpninger som igjen til sammen danner den fasaden som til høyre for inngangspartiet. Og så ser vi at det inngangspartiet som igjen da får som plassert mellom to av disse veggpartiene med seks vinduer hver i. Så vi ser på en måte et system av hierarkier hvor hver lille bit alltid blir gruppert sammen med like elementer for å danne et større element. Altså de vindusrutene blir til vinduer, seks vinduer blir til sammen til en fløy, og to fløyer blir til sammen med midtpartiet blir til et bygg. Og dette her er veldig typisk for klassisismen, at vi har disse hierarkiene. Det er det som moderne arkitektur senere løser opp ved å si at alle vinduene er like, og vi får bare fordele like vinduer over hele fasaden, og vi har ikke noe hierarki lenger med mellom hva som midten av fasaden og enden av fasaden, fordi alle vinduene er like. Her ser vi fortsatt en tydelig hierarkisert fasade, noe som virkelig et av de kjennetegnene til klassisismen. Her har vi Norges Bankbygge, også et Grosch-prosjekt. Og så ser vi også ideen til Stortinget. Fordi midt på 1800-tallet, altså Norge var i ferd med å bli en nasjon, og man fant jo ut at vi trengte jo ikke bare et slott, vi trengte jo ikke bare et sted hvor regjeringen kunne være, vi trengte også et sted for hvor de folkevalgte kunne sitte. Så etter hvert bestemte man seg for å utrede forskjellige plasseringer for Stortinget. Og det endte opp i den store stortingskonkurransen
Men før vi kommer til stortingskonkurransen, så har jeg lyst til å snakke litt om Linstow. Fordi, som jeg sa, Linstow kom til Norge allerede tidlig på 1800-tallet, og blir slottsarkitekten. De fleste av dere kjenner jo da slottet i Oslo, der hvor kongen står oppe og vifter med sylinderen sin 17. mai. De fleste er vel vant til å se det bygget fra dette stedet her, som er et veldig hyggelig sted å se slottet fra. Fordi at slottet er egentlig, hvis vi ser på det, hvis vi ser på dimensjonene og komposisjonen, et forferdelig makkverk. Et fullstendig mislykket forsøk for å skape et representativ bygning. Hvorfor det? Vi ser på det bildet her at sokkelen i grå, som er passelig høyt på dette bildet her, de to øverste etasjene som er som er her i rosa, eller ja, åkerrosa farget, som ser for så vidt helt greit ut fra det ståstedet her. Problemet oppstår når vi går lenger opp, og går slottstrappen opp og står på forplassen til slottet. For da blir plutselig, da oppdager man plutselig at denne sokkelen, den er jo egentlig alt for høy. Det som egentlig er hoveddelen av den hierarkien i det, nemlig selve kroppen til slottet, den er egentlig litt for lav sammenlignet med sokkelen og simsen. Hvorfor er det sånn? Hvorfor er det slottsprosjektet til Linstow i Oslo så mislykket? For å forstå det så må vi gå litt inn i historien til slottet, fordi at prosjektering og bygging av slottet begynte i 1825. Det var egentlig hvordan slottet i Oslo skulle bli senest ut. Vi ser et klassisistisk midtparti, vi ser to etasjes bygg med en fløy til høyre og en fløy til venstre. Litt sånn med den der litt voldsomme inngangene i enden av fløyen, nesten litt sånn egyptisk inspirert, men veldig massiv. Men her ser vi nok at proporsjonene er veldig mye mer harmonisk. Vi ser helt klart at midtpartiet er høyest, har dermed høyest prioritet. De to vingene til høyre og venstre er lave og er dermed, underordner seg dermed den hierarkiet. Og så er det to etasjer med en sånn litt mer kraftig utformet første etasje og en litt mer elegant og slett utformet andre etasje og en gesims med det rekkverket på toppen. Men når man begynte å grave, så viste det seg at disse to fløyene lot seg ikke bygge. På grunn av vanskelige geotekniske forhold så måtte man avbryte byggingen av disse to fløyene og måtte reprosjektere hele bygget på nytt. For at ikke kostnadene skulle gå fullstendig ut av kontroll, så blir det bestemt å sløyfe disse to sidebyggene og så heller øke bygget med en etasje. Og resultatet, hvis dere ser på det bildet her nå, resultatet blir på en måte dette makkverket her, som er en litt merkelig blanding av en alt for høy sokkel, en treetasjes bygg, hvor midt risaliten, altså det midtpartiet med disse seks søylene, blir plutselig mye mindre dominerende, hvis vi sammenligner med det bygget her, som var godt, hvor det var godt dimensjonert, i og med at det stakk jo nesten en hel etasje over hele volumet. Her blir det på en måte nesten like høy med resten av bygget, og plutselig blir det på en måte most litt sammen med hele fasadeoverflaten. Så Linstow er jo da arkitekten til dette bygget her, og når man da midt på 1850-tallet fant ut man skulle ha et storting, så leverte også Linstow sitt forslag for Stortinget. Og her ser vi forslaget til Linstow. Dette var forslaget til Grosch. Den ligner jo veldig på Norges Bank-bygget. På en måte litt bredere, litt mer åpne versjon. Men her er det voldsomt mye murverk. Disse her, det er kraftige, så er det en kraftig midtparti. Veldig mye mur og veldig små vindu. Forslaget til Linstow. Dette virker jo nesten mer som en litt sånn lettbeint. Her har vi også midt risaliten med disse her åtte søylene
Det lager skygge, det lager et lite mellomrom mellom inn og ute, og skaper monumentalitet. Oppe i tymfanen ser vi at det er figurer som skal sikkert symbolisere noen begivenheter fra norsk historie. Men vi ser også det hele er litt, det er liksom litt tung, og vi ser på en måte at midt på 1800-tallet så kommer klassisismen inn i, den har brukt på en måte idéforrådet sitt litt opp og har fått konkurranse, og når da den norske regjeringen bestemmer seg for å utlyse konkurranse om Stortinget, så er det ikke Lindstorff og Grosch, de klassisistene, som vinner, det er dette prosjektet her som vinner. Det er Heinrich Ernst Schirmer, tysk arkitekt, født i Leipzig, kom til Norge i 1838 og begynner å jobbe med litt sånn nasjonalromantisk inspirerte prosjekt, men vinner jo da sammen med Wilhelm von Hannover, en annen tysk arkitekt, født i Hamburg. Disse to arkitektene, de vinner da stortingskonkurransen med dette bygget her. Og som vi ser, at dette her er jo selvfølgelig et helt annet prosjekt. Og vi ser at her har neogotikken kommet til Norge. Dette bygget er jo da prosjektert etter den, i en engelsk tradisjon. Vi har jo snakket allerede om John Ruskins bok, The Stones of Venice, som kom ut i 1853, det vil si altså 3 år før denne stortingskonkurransen kom, altså denne boken her von Ruskin, hvor han introduserer gotikken som han tar fra Venezia som den store europeiske arkitekturen, sivilisasjonsarkitekturen, som knytter vår middelalderhistorie og vår moderne industritidsalder sammen. I denne boken, og begrunne dermed også The Gothic Revival bevegelsen i England. Hanno og Schirmer, de kjente nok den boken. Mye som tyder på at arkitekter rundt omkring i Europa på den tiden visste veldig godt hva de andre drev med. Så når stortingskonkurransen kommer, så vinner jo da Schirmer og Hanno dette her prosjektet med en neogotisk, med den neogotiske stortinget. Men som dere vet, det er ikke huset som står der i dag. Så hva skjedde? Stortingsmedlemmene så hvilket bygg som hadde vunnet, og jeg er usikker på om det var fordi vinnerne var tyske, eller fordi at de følte på en måte at dette her var ikke representativt nok. De syntes liksom dette var noe sånn gammel middelalder, det så ut som en kirke. Det er mange stortingsrepresentanter som protesterer mot denne vinneren her, fordi dette her ser ut som en kirke, det ser overhovedet ikke ut som Norges nye nasjonalsymbol, som de ønsket seg. Stortinget bestemte seg rett og slett for å ignorere arkitektjuryens avgjørelse, og tildelte prosjektet til en annen arkitekt, til en svensk av alle. Norge var jo da en del av den svenske dobbeltmonarkiet på den tiden her, og de gir jo dette prosjektet her til Langlet, en svensk arkitekt som aldri hadde bygd noe som helst. Dette her var hans første prosjekt, hans første idé og hans første prosjekt, og oppå det hele så hadde han også levert alt for sent. Altså han hadde levert prosjektet sitt etter fristen, så dette her var egentlig en skandale. Allikevel så bestemte stortingsmedlemmene for at de skulle ikke bygge denne gotiske katedralen, de ville heller satse på dette prosjektet her i en av de stilartene i stilarkitekturens århundre. Denne stilarten her heter rundbogenstil, oppkalt etter disse runde buene som vinduene avsluttet med, rundbuestilen. Det var veldig populær i Østerrike på den tiden her, og hvis noen reiser til Galicia og Ukraina og andre deler av det gamle østerrike keiserriket, så vil dere se veldig mange bygninger i denne rundbogenstil, som var veldig populær midt på 1800-tallet. Men denne avgjørelsen var langt fra, folk hadde vanske om å
si seg enig med at det var mulig å gi en person som ikke hadde noe som helst erfaring med byggeri et såpass viktig oppdrag. Derfor ba de da den danske arkitekten C.F. Hansen om en second opinion, hva han syns om det prosjektet til Langnet. Og C.F. Hansen han blir involvert da, som ekstern sakkyndig, og han brukte det til å tegne prosjektet på nytt. I håp om at han skulle bli tildelt oppdraget, så tegnet C.F. Hansen dette bygget her. Også inspirert av rundbogenstil, også at vi ser disse runde byene, som ligner en god del på vindusformene i Langlets prosjekt, men som har en helt annen holdning til plassen. Fordi her har vi en straight fasade med en midtrisalit i midten, som lager en klar og tydelig plassavslutning, men som stortingsmedlemmene synes blir litt tung. De synes dette så litt noen kaserneaktig ut. Nå kunne de da med god samvittighet tildele oppdrag til han Langnet, og det det stortingsbygget vi kjenner, og som bygd. Vi ser altså det disse runde byene som ligner også veldig Hansen sine byer, og fra de første tegningene fra Langnet, dette her beholder han også, sånn fremstår bygget i dag. Så vi ser på en måte at det var faktisk mulig innenfor en tid omtrent en dekade midt på 1800-tallet, at tegne en og samme bygning både i klassisistisk, litt sånn egyptisk inspirert klassisistisk, i gotisk stil, og bygge dette huset til slutt i rundbogenstil. Og det forteller egentlig veldig mye om 1800-tallet, som er stilarkitekturens århundre. Det er jo da et århundre hvor en byggherre kommer til sin arkitekt og forteller han hva han vil gjerne at han skal tegne for han. Og det første spørsmålet til arkitekten er, i hvilken stil vil du ha det? Dette er ikke noe vanlig spørsmål lenger i dag, men på 1800-tallet var det en av de viktigste spørsmålene som måtte avklare i hvilken stil, fordi man kunne bygge en og samme bygg, klassisistisk, gotisk, eller i denne rundbogenstil. Derfor blir de moderne arkitektene, som da på slutten av 1800-tallet tar over, dette er forresten Stortinget fra en siden, som tar over etter denne generasjonen som vi ser her, de så liksom litt ned på dette her. De så liksom litt ned på de arkitektene fra stilarkitekturens tidsalder. Og så, dette her er jo egentlig helt tilfeldig, og er bare avhengig av smaken til byggherren i hvilken stil vi bygger. Vi vil gjerne bygge med en arkitektur som kommer fra det naturlige og som faller ut fra funksjonene. Og da, det er på en måte, den moderne bevegelsen tar sitt utspring i kritikken mot stilarkitekturens århundre. Jeg har bare lyst avslutningsvis å dra noen linjer tilbake til industrien som kom til Norge på 1800-tallet. Fordi jeg ønsker gjerne å begynne neste forelesning med Hageby arkitektur. Og her ser vi på en måte at forskjellige steder i Norge hvor enten det var ressurser, råmateriale, ressurser, eller hvor det var store elver med fosse hvor man kunne utnytte vannkraften, da oppstod det punktvis industri. Vi ser det samme i England noen år før. Men den industrien i England, det er jo ikke man bestemte seg for at nå skal vi lage store industriområder. Det skjedde jo også punktvis, ikke sant? Men det blir flere og flere punkter, og rundt Manchester, og så blir det på en måte det industrisamfunnet som vi kjenner i dag. Men i Norge så ser vi på en måte at disse punktene blir veldig lenge hver for seg. Og her ser vi Fossum Gård, som er et av disse her punktene, med Fossum Verk, som er bygd i 1867. Og her ser vi et sånt anlegg, et sånt industrianlegg, hvor da en
en velstående industri, eier gårdseier. Han har da sin gård på den tegningen her, helt øverst på den tegningen her. Anlegger en flott landskapshage på utsiden av den, som leder ned til en bro. Og nede ved den broen der, da bor det industriarbeiderne i den gata, i denne trange gata her, som går fra det brohodet på nedsiden av broen mot høyre, mens på venstre siden av dette brohodet, da er Fossumverk, da er industrien. Og da jobbet disse industriarbeiderne. Forarbeiderne hadde da sine hus et eller annet sted mellom industriarbeiderne og gårdsbygningen. Og så kunne på en måte gårdseierne, som blir til industrialister, altså industri, den nye fremvoksende industrikapitalen, og arbeiderne, de bodde ganske tett sammen rundt disse anleggene her. Her har vi lignende bilder fra Egeland. Og hvordan disse her industriarbeiderhusene så ut, kan man se på noen av disse bildene her. Dette var også da veldig enkle bygninger. Mennesker flyttet jo dit som hadde måttet gi opp gårdene sine. Eller som hadde gitt opp landbruket og flyttet til disse nye industristedene for å gjøre det bra der. Og her levde også disse industriarbeiderne i svært enkle forhold. Ofte i bygninger som var oppført av industribedriften, som eides av industribedriften som betalte husleie, slik at når de da hadde betalt både mat som de kjøpte i butikken som eides av bedriften, betalt husleie fra de leilighetene som bedriften eide, så var det på slutten av måneden ikke så veldig mye igjen av penger som de kunne bruke på ting som ikke hørte til bedriften. Så på den måten så sikret jo bedriften seg både ansatte, og de sikret seg at lønningene som ble utbetalt til syvende sist havnet også i kassa til de som eide bedriften. Mange steder vokste disse industriene frem. Her ser vi bilder av Moss jernverk på nordsiden av Moss. Her ser vi, nå går vi tilbake til Kristiania, nå er vi i Oslo, hvor langs med Akerselven disse industriene vokste frem, mens vi i kvadraturen, vi ser Akershus festning til venstre her, så ser vi altså Kristiania vokste der frem på 1700-tallet, og også med bygninger som hadde veldig mange forskjellige funksjoner, gjerne lager oppe, verkstedet nede, og folk bodde i andre etasjen. Her er det bildet av Skippegata 17, som for lengst er revet, og Dronningsgata 15. Fra denne hantverkebyen så vokste det med industrien som plasserte seg langs med Akerselva, så vokste det frem også behov for å bygge for industriarbeiderne. Og da vokste også disse her industriarbeidere stadene frem, som vi allerede har sett i Berlin og i Paris og andre steder. Så her har vi tatt med et eksempel fra Oslo, hvor vi har den der langs med gatene, så bygges det disse her leiegårdene, og bakrommene blir også bebygd helt til det nesten ikke er i plass igjen. Mange kjenner jo disse her bygningene fra Grünerløkka-området fortsatt. Det har blitt veldig populære boområder i dag, men det som kjennetegnet disse her områdene i sin tid var denne utrolig store nærhet til industrien. Fordi folk jobbet jo 12 timer i døgnet og hadde kort vei til arbeidsplassen sin, men det betydde også at eksos, røyk, alle avfallsproduktene i industrien, de blir blåst av vinden inn i disse her industriområdene, og det var ikke for ingenting at der på østsiden de industriarbeiderne bygde sine boområder, fordi vinden i Europa kom jo vinden stort sett fra vest, og da blir den dårlige luften fra industrien, den blir ikke blåst inn i de husene til de velstående som bosatte seg vest i byen, men de blir blåst inn i de boområdene hvor industriarbeiderne bodde, og det var på østsiden. Og denne øst-vest-indelingen, den finner vi egentlig
i alle europeiske byene på det europeiske kontinentet, uansett om vi i Wien eller om vi i Berlin, i London. Arbeiderklassen bor i øst, og de velstående, det borgerskapet, de bor på vestsiden av byen. Så her har vi disse typiske industriarbeidergatene, leiegårdsbebyggelsen fra andre delen av 1800-tallet. Jeg har lyst til å avslutte den forelesningen med det bildet her, fordi dette bildet her symboliserer alt som er feil med disse her industri, at det bor folk veldig tett sammen, tett på industrien, og at det er veldig lite plass til friluftsaktiviteter, barna bor tett opp i denne industrien også, og at det etter hvert vokser frem også hygieniske problemer, folk er syke, tuberkulose kommer tilbake som et massesykdom på slutten av 1800-tallet. Vi har allerede snakket om kolera, epidemiene i Hamburg og andre steder i Europa, og alt dette her kulminerer på slutten av 1800-tallet i Hagebybevegelsen, hvor folk rett og slett sette seg ned og tenke, er det ikke andre måter vi kan gjøre dette her på enn å stable folk så tett sammen? Og det blir neste forelesning. Jeg takker for oppmerksomheten i dag. Vi høres igjen når vi skal høre om Hagebybevegelsen og reformarkitekturen, som blir de neste to forelesningene. Takk skal dere ha.